har begynt på en blogg igjen. Rett og slett, jeg følte at det var tid for enda en ny blogg. Jeg får alltid så sjokk når jeg snur dette kameraet mot meg. Fordi nå om dagen så er det så mye gruppetimer og trening og hjemmekontor og at jeg bare jeg har ikke tid til å se meg i speilet. Jeg ser meg ikke så mye i speilet. Så jeg glemmer at jeg liksom har... Dette er sjokoladepålegg. Skjermerende. Ja, sjokoladepålegg på haka, og litt sånn der ujevn sminka, fordi jeg trente tidligere i dag, og så har jeg ikke dusjet enda, så dette er vekk litt sminke. Ja, altså. Det får bare beklage. Jeg skulle jo egentlig bare si hei, og at nå er det søren med tid for ny blogg, og det blir bra. I dag er det onsdag. Jeg har akkurat hatt besøk i leiligheten av en megler. Og det er jo veldig, veldig spennende. Da er det jo ikke noe hemmelighet lenger at vi starter en prosess. Ja, vi starter en prosess om å selge min leilighet. Og jeg tipper nok at, eller jeg vet at vi bikker et nytt år før vi plutselig er samboere. Men det går mot det da. Så et nytt kapittel er på vei til å bli skrevet. Og jeg så spent. Og bare kjenner at jeg så klar for... fremtiden med denne fantastiske mannen her. Det ble nesten rød. Å, herlig fred, så tett! Uff! Det er veldig spennende tider. Og, det er veldig spennende tider. Jeg har hatt den leiligheten her i 5-6 år. Og koset meg så mye her. Men nå... nå er det ny tid på gang. Uff! Jeg har hatt besøk av en eiendomsmegler fra Sørmegleren, og hun var bare helt sykt skjønn. Så jeg skal ha en megler til innom her, men jeg kjenner allerede at det der er damen som skal selge min leilighet, altså. For en skjønn dame. Og jeg tror det, liksom, det handler litt om på en måte kjemi og sånn også, og hun bare synes jeg var helt super. Så jeg føler at Ina er damen som skal selge min leilighet, og det tror jeg blir veldig, veldig bra. Så det var spennende. Nå skal jeg gå og skifte vinterdekk. Det er 18. november, ikke skiftet enda, det er ikke bra. Men det er jo sånn sommertemperatur på Sørlandet, så farlig er det nok ikke. Men i dag skal det skiftes, og så skal jeg en liten tur på spikeren. Egentlig ikke for å trene, jeg skal bare innom Orno og filme et par ting. Men jeg hadde en treningsøkt tidligere i dag, så den kan dere se på. Jeg hadde en teamøkt sammen med Caroline og Hanna. Den var sykt digg. Jeg viser dere den her. Japp, så det var treningsøkta vår. Sykt tung, men veldig, veldig, veldig gøy. Vi brukte vel cirka en halvtime, tror jeg, på å komme gjennom den der. Ja, så at spikeren så skal på et lite hemmelig oppdrag med mine foreldre. Det handler også litt rundt dette med megler og samboerskap og alt det greiene her. Men jeg kan fortelle mer om dette senere. De er litt brent. Det er sikkert kjempegod for dem da. Det betyr dobbelt løpetime i dag, men det er ikke før ettermiddag, så før den tid så skal jeg opp på spikeren og filme mer hjemmetrening ute folket, og så skal jeg sitte og jobbe med kunder frem til klokka blir 4, og da er det dobbelt løpetime fra 4 til 5 og 5 til 6. Og etter det så skal meg og Magnus ha date night her hjemme, og det kjenner jeg blir så koselig. Det har liksom gått litt i etter de siste dagene, og vi bor jo sammen her denne uka her, og så vi sover alltid sammen og sånn, men man får liksom ikke så mye sånn tid sammen bare til å være sammen. Så i kveld skal vi ha date night, og jeg kjenner at det skal bli så utrolig godt. Så det er bare å komme seg ut i dagen, få ting gjort, og komme seg hjem igjen og ha god kveld med verdens beste. Musikk
I dag det lørdag, og jeg har en jobbedag på kontoret, og det så godt å bare være her på en dag hvor ikke det noen andre på huset. Alt for meg selv, og alt helt stille, og jeg kan bare filme og jobbe og styre på. Helt perfekt. Det derfor jeg liker å jobbe heller og ikke gjøre noe av det, fordi det blir så effektivt. Akkurat fordi man helt i fred. Jeg har spilt en masse filmer, så jeg ser jo ganske svett og kjip ut. Men det blir veldig bra. Jeg har spilt inn en film med hvor du kunne bruke en stol som utstyr. Bare en kjøkkenstol du har hjemme. Jeg har faktisk brukt det der borte. Jeg har faktisk brukt en vanlig kjøkkenstol. Bare sånn for at jeg på en måte skulle vise akkurat hvordan det kan gjøres. Og så har jeg brukt noen nyheter fra Billica. Det noen sånne resistance band, eller sånne små strikk. Men de stoff og ganske mye bredere. Veldig, veldig, veldig gode å trene med. Så de gleder jeg meg skikkelig til å vise dere. I tillegg så noen sånne dice, exercise dice. Veldig gøy å si. Exercise dice. Exercise dice, eller sånn treningsterninger, for en fullkroppstreningsøkt ved hjelp av disse her. På den ene så triller du sånn at du får antall repetisjoner du skal gjøre, og den andre så får du hvilken øvelse du skal gjøre. Så den her, golden. Veldig, veldig, veldig gøy. Jeg skal lage masse gøy innhold på de fremover, så det gleder jeg meg til å vise dere. Nå skal jeg jobbe litt videre, og så bare bli ferdig, sånn at resten av lørdagen bare kan nytes. Dere kan jo få lov å se hvordan jeg har brukt disse her resistance bandsene, de stoff. Så jeg kan vise deg noen av mine favorittøvelser for rumpa med disse her. Så da sier vi bare at de kommer nå! Fornøyd med dagens film og dagens jobb. Jeg har vært et par timer på kontoret, og ja, jeg tror det greit å si check for denne lørdagen at the office. Veldig, veldig fornøyd med å endelig få filme litt. Veldig, veldig fornøyd med å endelig være et sted hvor det var bra lys. Her det så mye vinduer, så det liksom ordentlig dagslys, så det var skikkelig bra. Nå det hjemme og begynner å klippe, redigere og fikse disse filmene, så det kjenner jeg gleder meg til. Det var ordentlig digg å endelig ha litt mulighet til å filme med god kvalitet. Det det som problemet når det vinter og høst. Så blir det så mørkt. Det liksom mørkt klokka to. Og da det veldig vanskelig å få bra nok lys til god kvalitet på film. Så dette var good. Nå har jeg gjort noe litt festlig, og det var, jeg var egentlig på en dusjen, men så fikk jeg en mail som jeg måtte svare på litt sånn med det samme. Så da tok jeg turen i det, og så bare gikk jeg på mølla i 9 minutter. Jeg har ikke svett engang, ingenting, men det var bevegelse i 9 minutter. Og jeg som har en helt treningsfri dag, og har bare suttet stille på rumpa mi, og jobbet og filmet bitt litt, og ellers bare suttet stille i hele dag, så var det helt nydelig. En 9 minutters god tur mens jeg svarte på en mail. De små ting dere, de små ting. Så nå skal jeg gå og ta den dusjen. Og komme meg ut og henge med min fin lille gjeng. Og der skulle jeg snart vært. Så, da det bare kommet seg å gå.
digg. Det så digg å trene med Hanna. Hun liksom hakket sprekere enn meg, og det så deilig å trene med noen som litt råere enn deg, fordi da strekker man seg enda høyere. Så det var brutalt, men digg. Nå har dere fått økta, så da må dere vel igjen teste hvis dere har lyst. Nå har jeg pakket med meg en pose her, og den er full av julepynt. Så nå skal jeg ut til Magnus, og så skal vi pynte litt med barna og kose litt, og så er det middag hos hans sine foreldre etterpå. Så en skikkelig sånn familiesøndag, og det er jo det beste jeg vet, så det er helt perfekt. Nå må jeg komme meg av gårde. Jeg føler det litt sånn der, hver gang jeg vlogger, så bare løper jeg fra det ene til det andre, og det går liksom igjen på mye av det samme, men dere får bare henge med så godt dere kan. Og nå må jeg komme meg av gårde. Som alltid, bittelitt sent ut. Let's go. Altså, når man ikke er så god til... Når man ikke er så god til å bake selv, så er det jo nydelig at det finnes et bakeri. Se på det her. Nå er det kosesøndag. Men jeg vet at det blir bra. Ferdig trent. En litt heftig økt, men veldig, veldig digg. Jeg legger den selvfølgelig ut til dere. Det vil si dere så den, men jeg kan også legge den på bloggen, sånn at jeg får den bedre forklart. Nå må det jobbes. Halvtimen jeg har hatt i hele mitt liv. Nå sitter jeg i garderoben på spikeren. Jeg orker ikke å gå i dusjen engang, jeg bare sitter her. Veldig, veldig, veldig gøy, men fytti grisen så tung. Jeg deler økta her, så kan dere teste hvis dere vil. Ferdig med alle dagens gruppetimer, og jeg har vært hjemme om kjapt og dusjet, og så skal jeg ut til en kollega sammen med en annen kollega, og bare ha en koselig jentekveld. Jeg føler at denne vloggen her, dere, den aner jeg hva som blir. Jeg har bare filmet litt her og der gjennom mange dager. Lite rød tråd i filming, lite plan med vlogging, så jeg prøver å sette det sammen til en video, og så får vi bare se hvordan
hvordan dette her blir, rett og slett. I kveld tenker jeg at jeg bare skal legge mobilen helt vekk og bare være til stede. Så da sier jeg ha det til deg nå. Takk for at du så på denne rotete, merkelige vloggen helt uten noe som helst mening. Det blir liksom å følge min hverdag, og det er jo sykt koselig at dere har lyst til, men samtidig så gjør jeg ikke så mye annet enn å være på jobb, jobbe med kunder, være sammen med Magnus og barna og familien min og hans familie. Og ja, man har liksom lite sosialliv nå og gjør veldig lite annet enn å være sammen med familien sin og være på jobb. Så jeg håper dere synes det var greit likevel. Det blir mye trening da. Man får mye trening ut av å følge vloggen min om dagen. For det er jo det jeg jobber med. Så folkens, tusen takk for at dere så på. Takk for nå. Jeg gleder meg til å lage en vlogg med forhåpentligvis litt mer gøy innhold til dere. Kanskje litt jul, kanskje litt sunne juleoppskrifter. Noen gode hjemmetreningsøkter. Litt julekos, litt pynting. Ja. Så da sier jeg ha til deg nå. Takk for at dere så på. Vi ses!